Nå til daglig så studerer jeg på Norges idrettshøyskole, for det passer meg veldig bra. Du kan si idrett og musikk er jo egentlig veldig forskjellig, men så har det noen likheter i forhold til at du må være målbevisst. Du kan ikke bare begynne på scratch og være kjempeflink. Du må starte et sted og utvikle deg derfra. Det som er med trening og fysisk aktivitet er at det er en så stor del av meg at jeg må gjøre det. Når jeg gjør det, da føler jeg meg glad, jeg føler meg hel, jeg føler meg levende. Og det er akkurat den følelsen jeg har når jeg synger også, fordi det er så viktig for meg. Og jeg håper at jeg klarer å formidle det i kveld. What you're doing to me? I've spent all my years believing you, but I just can't get no release. Lord, somebody, oh somebody, can anybody find me somebody to love? Got no feel, I got no rhythm, I just keep losing my beat. I'm okay, I'm alright. Yeah.